Det var litt deilig. Det er kveld, og baby har lagt seg. Da har vi en linse her vi kan se litt på. Det er mye. Stort glass, klumpete liten sak. Sony FE 1,8. 85 mm. FE, det betyr jo at den egentlig er designet til fullformatskamera, men jeg har jo kroppet. Det vil si at den her blir ekvivalent med ca. 127,5, er det det blir? Millimeter. Og det igjen betyr at det er ikke noen V-loggingslinse det her. Dette er en råsterk, relativt rimelig, men råbra portrettlinse, egentlig. Men vi skal ta med den litt rundt og se om vi kan bruke den til litt andre ting også. Den er beskyttet mot vær og vind, så vi kan prøve den litt ute på litt kall det street naturfoto. Vi tar en tur til fotograf Svein Langseth også, som har et slags studio hjemme hos seg selv, for å se om vi kan ta noen kule portrettbilder av oss selv. Tusen takk til Knut på emtb.no som har lånt meg denne linsa. Sjekk ut kanalen hans. Han lager dødskule reviews og tester av elektriske terrengsykler. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed. When we play our roles and ignore the problems. I like to be away in my patience. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow, I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed. Ja, vi kan prøve å lage en liten kortfilm med 85 mm for å se om vi klarer å
gjøre magi med den. Vel, det blir utelukkende slow motion. Kult. Dere skjønte den. Trillevogn på glattisen, ta toget til Lier. Ringer på til fotograf Svein. Hei, vi er hos fotograf Svein. Vi tar og prøver å sammenligne denne 85 mm f1.8 FE-linsa, altså 127 blir det, med for eksempel 50 mm, 24 mm, 35 mm, for å se om det er noe forskjell på bakgrunn. Og kvaliteten på bildene. Vi prøver. Nydelig bokeh og farger og fargepunch hudtonefarge på 85 mm FE-linsa på en A6600. Jeg synes 24 mm seis fra Sony også gir ganske gode farger. Men selvfølgelig mye mindre bokeh på en 24 mm, litt mer på en 35 mm og enda mer på 50 mm, men ingenting kan slå 85 mm FE-linsa på A6600. Dette er veldig rask fokusering. Veldig fin. Oi, så ser smooth da, litt sånn videosmooth. Jeg husker ikke om jeg har stilt den inn på fast eller slow. Kanskje du skal bare... Nei, det var. Det vi tenkte nå er å prøve en Canon 50 mm som har f1.8 mot ekvivalenten vi har er Sony 35 mm også f1.8, men det er jo ikke fullformat, så vi må bumpe Canon opp til 2.8 cirka for å matche da 1.8 på min. 2.4 tror jeg. 2.5. Ja, 2.5. 2.4. Og så skal vi se litt på farger og bokeh som de to forskjellige kameraene og linsene produserer. Ja, det er ikke helt lett å sammenligne heller. Vi satte ikke kameraene på stativ, så vi fikk litt forskjellige vinkler og forskjellige vinkler fra lyset. Men til venstre her har vi Sonyen, til høyre har vi Canon, og vi har satt Sonyen på f1.8 og Canon på 2.8, siden det er fullformat. Jeg synes jo med en gang at den rødfargen, gulfargen, altså, og til og med svartfargen på on-off, det puncher mye mer på Canon. Ser vi på hjula, så ser vi at det er litt mer kornete. Og i skyggen til disse lykter foran her, og litt i bakgrunnen og sånn, det er litt mer kornete, men ISOen er jo på 400 av en eller annen grunn på det kameraet, og 200 på Sonyen. Skal vi se litt sånn i bakgrunnen her, der er det fortsatt litt mer kornete på Canon. Hva som er best? Skyggene ser bra ut på begge to. Dette lysestaken ser jo veldig bra ut på begge to. Bordet. Det er vel så mye detaljer i begge to. Vi har fått med det lille merket på hjulet. Nei, ikke godt å si. Dette er veldig, veldig sammenlignbart. Men igjen, litt mer punch i fargene. Om det er på grunn av lysets vinkel og sånn, det vet jeg ikke. Men der er det 1-0 til Canon. Til sammenligning så kan vi jo se hvordan Canon fullformat ser ut på f1.8. Fantastisk. Nydelig linse. Vi prøvde litt hos fotograf Svein for å se hvordan den gjør seg kontra 50 mm, 24 mm og 35 mm til Sony, som også er f1.8. Og vi har prøvd kontra hans Canon, som er 35 mm fullformat, hvor han satte på 2.8 for å få sammenlignbare bilder. Ja. Osvald er fornøyd. Baby er fornøyd.
En fordel med så lang range er jo at her kan man ta bilder et godt stykke unna, for eksempel til street photography. Du ser andre ting kanskje på en litt annen måte. Når du tar bilder av ting langt unna, så ser du gjennom viewfinderen og ser liksom motiver på en litt annen måte kanskje. Du får jo en helt nydelig, veldig bra linse. Og den er jo heller ikke så svær. Den er litt klumpete, men den ter seg godt på A6600 altså.